Velkommen til en ny vøtekanal min. I dag skal vi ha en til unboxing-video, tredje på rad. I dag skal vi unboxe foten min, som har blitt herpet. Ja, men alt får en forklaring i denne beskrivelsen. Så jeg kan vise dere her. Og nå er det så perfekt. Au. Det er vondt, men ja. Akkurat det var ikke unboxing, men i dag skal vi reagere til min kamp som jeg spiller på Dana. Jeg kom tilbake fra Dana, og jeg er ganske fornøyd. Topp 16 av 100 lag. Fornøyd. Vi tappte mot noen tyskere. De var gode. Så, men i dag skal vi se på kampen som vi spiller mot afrikanske lag. Så det blir veldig morsomt å se, og sånn. Så ja. Vi kommer til å se på min utspark, hvor jeg gjorde og sånn, ok? Så ja. Da starter vi. Her har vi utspark. Bærum SK mot Pro Skillers Soccer. Det er Leon. Leon får innlegget. Der. Så Erik, han er høyrent, tror jeg. Han er høyrent. Så det er jo bare greit skudd. Og det der var veldig farlig, veldig farlig. CK mister valen, og vi holder på å slippe ut, men han gjør jobben tilbake, som er veldig bra. I hvert fall det kunne hende dårlig. Oscar slår en ball som etterpå var meningen for å gå så bra, men gikk så bra. Og så Lars tar den bare rundt keeperen, og så går han inn i mål. Og så leder vi igjen etter sånn 5-6 minutter. Så leder vi igjen. Så jeg er veldig fornøyd over hva vi greide å gjøre for å så kjapt og greie å komme opp i ledelsen. Der. Det der var også, han Lars var veldig god form på Dana, så var veldig nærmere på at han kunne ta et touchdown og så bare score. Så BK, hvis den der hadde gått, det hadde blitt lovet deg årets turneringsmål. Det der, hvis den hadde bare gått over keeperen, og ja, jeg trenger ikke å snakke om. Jeg vet ikke om det så det så bra, men keeperen hadde... Nei... Det var rett ved siden av keeperen, og da han bare glatt den. Og der! Det der er straffe! Jeg skjønner ikke hvordan det der ikke blir straffe. Der skjønner jeg at han blir taklet bakfra, rett foran 16-meteren. Og okay, han pleier ikke å filme, men han pleier å få noe av vondt da. Men det der... Herregud da, det vekker ingen... Og så får vi innlegg der. Og så der glipper keeperen ballen. Så får vi nesten det målet. Nesten bare til greia å klare igjen ganske fort. Så der også. Leo greier å skyte, men han redde han. Så sørg for at kameraet der var litt dårlig. Jeg vet ikke hvem det var da han ikke. Det der. Snuggles! Ja, det... Han bare driblet litt, det var så enkelt. De hadde frispark. Det var ganske farlig. De holdt på å gå over. Men de gikk ikke over, så det er det viktig å se. Så... Og så starter jeg andre gang, der da jeg kommer. Så det blir gøy. Hva er det manageren gjør til dem? Han tar corneren. Det er så jævlig dårlig. Det er sånn de spiller i Afrika at dommeren er manageren og tar corner. Det er helt... Og så er meg. Jeg er bare ut, dyttet han. Jeg gjorde bare sånn her. Gjør ikke så mye mer. Og så ble det ikke så veldig mye ut av det. Så hadde jeg et utspark, som var ganske bra. Som gikk til midtbanen. Og så her greide jeg å komme ut. Og enten. Så var det rolig. Men nå kommer det snart. Ja, det er her det kommer. Her, jeg kommer ut. Og så kommer han med knotten inn i leggen min. Så har jeg brydd i leggen. Så får han kamera med kne i hodet. Og så, altså nå så jeg kjappen sånn at det skulle gå litt sånn kjappere for dere å se dette her, ikke sånn, der kom trenerne og sånn. Og, ja, det ble frisparket i oss. Jeg vet ikke helt hva som skjedde. Etterpå, jeg hadde besvilt egentlig, jeg hadde ikke noe kontakt, jeg. Bare, hva skjer det, man? Hva fullt kan jeg si, sånn. Altså, Seka kom inn. Ikke da, så kom en mor som var lege. Og så ble jeg tatt av han av Kristel.
faren til en på laget. Treneren da. Og så... Ja, det var alt. Der, når Leon... Når han kom bort til Leon, så sa Christer til han bare sånn, gå drite mi, gi faen, og bare ta det med. Og det sa til han, eller noe, jeg vet ikke, jeg var helt besvimt. Så det var noe med det han sa. Men der får vi, der da, så får vi et til mål. Så. Det kom litt tidligere, jeg hører at det kom litt tidligere før de skårer. Jeg tror det er dårlig kamera, dårlig alt, så ja. Og det er alle, det der er helt vakkert. Jeg så det nettopp. Det der er så vakkert at du ikke gjør han. Jeg bare ligger sånn rett på siden her. Og han bare skruer den over rett i krysset hvis du ser den. Veldig bra skudd. Hva er det? Jeg vet ikke om feiringen var like bra da. Hva er det Leo gjør? Han bare, ta meg, please. Og så de får et mål som er... Fint, men litt flaks. Hva er det? Vent da. Du så at treneren var veldig foran. Spiller reprisen nå. Du så jo det. At han var foran. Så det var litt morsom. Tusen takk. Jeg søker ikke kameraet. Tusen takk for at du har lagt like og abonner. Håper jeg likte dette innholdet. Det er første gang jeg har gjort dette her. Men det kommer flere og flere og flere og flere og flere. Mange flere. Så ja. Vi ses i neste video. Ha det bra. Og jeg vil bare si, Elias Long, gratulerer med 500-600 abonnenter. Det er veldig bra av deg. Ja, så vi kan egentlig bare, ja. Tusen takk for at du legger deg og abonner. Så vi ses i neste video. Ha det bra.